Ja, riktig god lørdag. Det siste muligheten til å spise grillet kylling på Noahs ark i Medellin. De aller fleste chiringuitoene de har jo rigget ned. Så dere ser, de ikke her lenger. Den gamle Kylix ligger jo der da fremdeles. Så det jo alltid mulig å få seg litt mat og drikke hele året. Og i dag den dagen hvor de begynner demonteringen her på El Noa. De begynner sent i kveld å demontere. Og da det lenge å vente til neste gang, altså. Det nå en del biler og litt aktivitet her da. Så det tydelig at en del har lyst til å få med seg den siste kyllingen. Nå det like før vi får servert årets siste kylling. Det skal bli godt, men det jo litt vemodig. For vi får ikke smak til det delikatessen igjen før tidligst 1. mai 2018. Det nok så lenge til. Det var mye grillet kylling å få fatt i. Men det ingen som klarer å gjøre den like god som her på Noahs ark. Nå en øyeblikk servert. A veces no hay ni hueco de la Ja, da var årets siste grillet kylling spist av oss her på Noahs ark. Forferdelig vindstø, jeg håper det går ned og jeg ser likevel. Vi kommer nok til å dra tilbake igjen til denne byen før 1. mai. For det er en veldig kjekke by. Hvis du ikke har besøkt dette slottet, Castillo de Medellin, så er det definitivt verdt turen. Der ligger en hele YouTube-video jeg har lagt om det, hvor Dag Arild er med.
Så å gå opp der, det verdt turen. Kan bare anbefales. Da får dere ha en riktig, riktig god lørdag, alle sammen.